Hei sånn. Her har vi en Adria Alpina 663 UK fra 2019. Vogna har da utstyrt med Truma Mover. Den har vannbåren varme. Og jeg kan også nevne den har City-kopling og vanlig vannpåfylling. Toalettluke og sånn er også på denne siden. Og lasteluke bak der. Skirom har vi også utvendig fra begge sider. Så kan vi gå inn og se på den ultimate familievogna. Kjempesvær rundsitter i front. Panoramatak. Den har Bluetooth-avspilling. Steikom. Kan nå fortelle ellers. Vi har mikro. Kjøleskap med separat fryser. TV-holder. Ja, en TV-holder til. Vi har to TV-holdere her, så det veldig fleksibelt forhold til hvordan du vil se TV. Bak så har vi tre køyer. Så det vil jo si at det her er en fin familievogn for fem stykker. Utstyrt også med gassalarm. Selvfølgelig LED-belysning. Toalettet har vi da her. Med vippevasken, og den har også mulighet for, altså det er en om inne på badet, så gjør mulighet for å tørke klær og fint inne der. Alt i alt, ta turen og se på denne fine vogna. Meget fin vogn. Takk.